La han! Skunt! Jeg er The Real Deal fra Skunt, og jeg har sitt fjols til fjell! Hva er Fjols til fjells? Jo, det er en slags reboot av en film fra 1957. Hva er det du har gjort for noe nå, herr Rudolf? Som hadde Leif Juster i hovedrollen, og en eller annen som heter Nanna, noe sånn gammel navn. Hvem er du? 1957, det er jo til og med fra før 80's Man ble født. Han er ikke dum, den gutten. Den originale Fjols til fjells er faktisk regissert av Edith Kalmar, den første norske kvinnelige filmregissøren. Og det heier vi på. Utmerket. Og Liv Ullmann var også faktisk med i en bortgjemt rolle. Jeg husker når jeg var liten, så jeg faktisk Fjols til fjells i svart kvitt på NRK, og jeg husker jeg lo massevis. Alene? Jeg var veldig spent på å se denne filmen her, for å se om jeg lo like mye. Filmen handler om den litt gammeldagse hotellregissøren. Filmen handler om den litt rare hotellresepsjonisten Poppe. Da skru på musikken din, da. Er det dette påsken har blitt en fest? Ja! Som er barnebarnet til Leif Juster sin karakter i den originale. Og det er meg. Ja, visst. Den eneste koblingen de egentlig har. Han jobber på et hotell og må plutselig overta hele hotellet. Og da oppstår det selvfølgelig forviklinger og tull og tøys. Jo, fint. Hovedkontoret i Stockholm kommer garantert å sette inn en reserve. Der kommer blant annet inn en hotellkritiker. Der kommer en svenske dame som skal begynne å styre alt. Der er noen ungdommer som selvfølgelig skal party. Vi er jo tross alt med oss, Jesus. Det har dere. Sanchez fra Spania. Dette skjer jo selvfølgelig rett før påske, og hotellet er stappfullt. Og generelt oppstår det en del forviklinger, kan du si. Et øyeblikk, det er bare noe jeg skal si til partien. Hovedkarakteren er spilt av Herbert Nordrum. Han kjenner vi fra Pornopung og... Det handler ikke om antall. Bjarte Hjelmeland er med som en streng hotellkritiker. Var det nok? Vi har to litt tøysete hotellansatte, som er Anette Hoff og Nader Kademi. Og til slutt så har vi jo Nils Vogt, selveste Carl og Co. Dere fikk ikke smakt på den en gang da? Jo da, jeg fikk alt sammen. Som er hotelldirektøren. Det som skjer tidlig i filmen, det er at han dør. Vi blir ikke kåret til påskehotell vi, men død direktør. Og de må selvfølgelig da klare seg uten han, men de kan jo selvfølgelig ikke røpe at han dør, så de må jo gjemme han vekk, og de må late som alt er i orden, og de må styre på og styre et hotell som de egentlig ikke har peiling på. Poppe, dette her er en dårlig idé. Dette her kommer ikke til å funke. Nei, dette her går ikke bra. Dette høres ut som et morsomt konsept, der det kan skje veldig mye gale. Der er festglade ungdommer, der er gamle folk, der er døde folk, der er forviklinger og masse styr. Men der skjer jo ingenting. Nei, dette her er det verste jeg har vært med på. Som sagt husker jeg at jeg lo litt av Fjols til fjells, den originale. Der hadde Leif Juster som en crazy mann med høy og tynn, og han hadde masse fakta, og det var knallmorsomt. Her har vi ikke det. Han som spiller Poppe er en helt ordinær, ganske god skuespiller, men han har ikke de samme faktene. Og så har du hotelldirektøren som dør. Veldig morsomt. Bortsett fra at man har sett det 10.000 ganger i helt andre filmer, som er mye bedre. Weekend at Bernie's. Skulle det dukke opp noe like, eller bare ringe, for eksempel? Så dette merker jeg at dette var jeg lei av allerede, men jeg var jo selvfølgelig interessert i å se om du klarer å gjøre noe morsomt ut av det. De hadde jo masse gjester som kom, det var mange ting som kunne skje. Det kom en ungdomsgjeng, det kom som sagt en svensk, det kom masse folk. Men det eneste forviklingen som var, utenom den døde mannen, var et feil rom som var bestilt, og noen ungdommer som kom. Men det skjedde ingenting med disse bi-karakterene. En komedie skal ha masse små, morsomme karakterer, masse morsomme situasjoner. Det var det ingenting av her. Det var en hovedhistorie som ikke var morsom, og det var masse bikarakterer som ikke var morsomme i det hele tatt. Det er blant annet noen ungdommer som kom opp på fester, og da tenker jeg, nå vil jeg se ungdom drite seg ut og feste til påskehits, og det er noen forelskelser og romantikk som bare går skeisen, og litt rumpehumor, og det er ingenting av det. Blant annet så er det en som blir dopet ned og kommer naken inn i restauranten. Ja, det har vi jo også sett 100 ganger før. Men han er på vei ut av restauranten. Men så kommer jo hovedkarakteren og stopper han. Så han blir stående der. Og det er jo helt urealistisk. Og i tillegg så er det gjort ingenting morsomt ut av det. Det er kun en tallerk som dekker greiene da. Og det skal liksom være morsomt i 2020. Nei, neppe det. Den strenge svenske hotelldirektøren, hun blir plutselig blid uten noen grunn. Det er ingen romanse der, det er ingen kjemi. Anette Hoff er jo en kjempeskuespiller, hun får ingenting å spille på, hun får ikke noe bra manus, ingen replikker. Det morsomste de sier det er, nå er det krise, nå er det barnslig. Det er det morsomste. Jeg lo
en gang, og jeg klarer ikke å huske hva det var jeg lover en gang. Og det så dumt, for her det så mye du kan gjort. Det så mange bra filmer som innspilt på et hotell. Det et persongalleri som du kan ta. Og spesielt disse ungdommene som kommer opp. Jeg hadde forventet å se et sosialrealistisk tulletøys med påskehits og påskekos. Og en slags parodi på alt det her afterski parties og katastrofepetter og alt det driten der. Men så det bare noen ungdommer som ikke får lov å feste, og det eneste de gjør morsomt ut av det. Det skjer stort sett ingenting utenom et lik som de må flytte inn på et kjølerom og inn en eller annen plass. Det ingen som finner det, politiet ikke involvert, det ikke noen spenning, det rett og slett ingenting her. Eneste som var kjekt var at filmen var ikke så veldig lange. Men det en positiv ting, og det Nader Kademi. Fuck, faen. Det den dumme siden du noen gang har. Nei, det ikke det. Han veldig bra. Han så bra. Han utskinner alle de andre i denne filmen her. Han kjent fra Heimebane, der han jo også veldig bra karakter, så han vil jeg se mer av. Det jo ikke dårlige skuespillere her, og filmen ganske kort. Så det jo ikke det verste jeg har sett i hele mitt liv, det skal jeg si. Men det gjerne ikke langt vekke. Og nå føler jeg meg veldig dårlig siden jeg snakker drit om norsk film. Men norsk film har blitt så bra de siste årene at jeg tenker ikke på det lenger. Nå snakker jeg bare drit om en dårlig film, og det har jeg lov til. Og jeg klarer ikke helt se hvem denne filmen for. Hvis det for familier, så det alt for lite moro. Unger kommer ikke til å synes dette løye. Og ungdom tror jeg ikke synes det morsomt, for det langt ifra deres humor. Det mener jeg jo å påstå, jeg vet hvordan humor de har. Mulig det noen gamle nostalgikere som synes det litt morsomt, men det en krasje mellom gammelt og nytt, det vil jeg sitte mer av. Jeg forstår ikke hvorfor de ikke har tatt det med. Her det... Jeg har sagt det mange ganger, men her det ingenting. Det morsomste med filmen faktisk blooper-reelen helt på slutten. Så hvis du orker sitte halvannen time, så vel gjør det. Men jeg foreslår faktisk heller å se den gamle om igjen. Det skal faktisk jeg gjøre etterpå nå. Ja, bare kjør i vei! Bare kjør i vei! Og jeg foreslår å se skulle det dukke opp flere lik, det bare å ringe. Den synes jeg også jeg kan huske var ganske morsom da jeg var liten. Nei, tenk så bedårende da. Så jeg vil egentlig gi den her 1 av 10, men det som trekker den opp, det Nader Kademi. Og så blooper-reelen på slutten, så vi den 2. Så jeg vil faktisk omdøpe denne filmen her, fra fjols til fjells til bare fjols. Hvilket spill av tid og krefter. Beklager.